Ferdig for i dag. Sola skinner. Og det er knallvær. Og litt snø og litt skya og litt knallvær igjen. Men det er bare... Åh, så deilig. Frisk luft. Og for en vakker utsikt jeg har. Når det ikke snør da. Eller er natta. Når jeg begynte klokka... 3:30 startet jeg. Da skal jeg bare ut og pusse, som det heter. Rydde på roden. Men det hadde jo kommet en cirka 10 cm da, så det ble jo litt ordentlig brøyting også. Så i dag har det vært tryggere nå enn jeg var i går, eller i forgårs. Åh, eller ved siste snøfall. Da satt jeg med klump i magen og hjertet i halsen hele tiden. Men så fikk jeg på kjettinger, og da ble det en helt annen opplevelse. Da ble det helt fantastisk. Så jeg hadde over 13 timer bak rattet i går. Litt over 13 timer. Så blir det en 7-8 timer i dag og da. Å, guriland, det er deilig å strekke litt på beina. Det er bare ved bastoen. De skyene kommer inn ganske kjapt. På grunn av svartisen. Det er den som trekker all oppmerksomheten. Og her har bonden gjort laget danseplass til meg. Så jeg får snudd. Ja! Herlig. Åh, denne her, den tåler mye, altså. I dag måtte jeg stoppe og sjekke de boltene. Det var bra, fordi... Oi, gud, det er glatt. Det er vist siste sesongen for den plogen her. Det var bra, fordi... Au. Oi, nå er den løs igjen. Finne fram verktøy, skruter. Nå skal de av, for nå skal jeg tilbake. Da går det fint. Iser ned. Kalt og varmt, kaldt og varmt. Regner og snør. Plutselig er det minus 15, og så er det 0. Superdag!